folkens, vi er i Paris! Altså, ta-da! Ta-da! Altså, jeg er her i Paris med Henriette, som dere kanskje husker fra visse Britain, skulle jeg si. Hvor var det med Weiss? Nei, var det London det var sist? August, september. Ja. Så der har dere henne. Vi er nå blant de få som skal ta bilde her med London. Klokka er 9. Vi sto klokka 7, bare for å liksom embrace the day. Så, ja. Ja. Ja, det var egentlig neste trapp. Men det er redde veldig fint. Vi kan se på utsikten da, skal man se. Å nei, de har blokket av ting. Guri malla. Ja, ja. Nå skal du få et tips av meg hvis du skal til Paris. Og det er, skal du ta bilde med denne her berømte bygningen, à la Eiffeltårnet, så bør du stå opp litt tidligere, fordi da slipper du fullt av masse folk. Hvis du ser her nå. It is pretty empty. Henriette is into the wild. Nei, men sånn helt seriøst, det er faktisk verdt det, fordi altså, det er egentlig ikke så fint å være her når det er stappfullt av mennesker, synes jeg det. Men mindre du skal på kveldstid, da bør du gå over brune der. Over der i midten, på graset, da er det fint. Hello. Hello. What's the tip? Tips om å stå opp tidlig. Hvis du var usikker på hva jeg mente med at du må komme her tidlig, se nå. Dette er bare en time senere. Og det fortsatt klokka er liksom 9. Eller 10. I had a dream I could buy my way to heaven. When I woke, I spit that on a necklace. I told God I'll be back in a second. Man, it's so hard not to act reckless. Liten oppdatering fra meg. Vi er å spise frokost nå, og hun her, hun ble kjeftet på av en brite. Han ble skikkelig irritert over at hun gikk og tok bilder, sånn som det her han til. Men han kom ikke med i bildene, ingenting. Hun bare tok bilder av croissanten vel. Han ble skikkelig sint da. Så han baksnakket oss underveis. Vi ser da. Se så fint det er her. Ja, kanskje. Ja. Jeg vil ikke ha akkurat samme at jeg løper, at du går rett med og sånn, men at jeg setter ut ting, synes jeg var veldig kult. Hva med egen del da? Og så setter du det her, og så setter du det ned og driter kanten din. Ja, vi bedre det. Så har vi ikke akkurat samme heller. The home much is giving, much is tested. Get arrested, guess until it get the message. I feel the pressure under more scrutiny. And what I do, act more stupidly. Bought more jewelry, more Louis V. My mama couldn't get through to me. The drama, people suing me. I'm on TV talking like... It's a rap. Vi har verdens søteste lille terrasse. Se da, se utsikten vår. Det er togstasjonen, så om du skal fly, så er det helt genialt, sånn egentlig. Og der, når vi ser om jeg klarer å zoome, er metroen. Se, du har sinnssykt god beliggenhet. Tenk på sommer da, når det er fullt av grønne blomster. Nice! Jeg har ikke vist dere hva jeg plukte ifra takstfri, men jeg har plukket med meg den verdens beste toneren. Og dry shampoo ifra Reef, som er helt geniale i restestørrelse. Også dette her dusjsettet og body lotion ifra Ritual, som er helt insane. Henriette, har du lukta på den? Ja, den er dødstig. Ja. Og så tok jeg med ansiktsmasker til meg, Henriette, som jeg skal på oss i morgen. Antibac, og denne her der er helt sinnssykt god. Perfekte reisestørrelse når du er på reise. Sjokk! Og så blush fra eCooking, og dette her der er verdens beste lipgloss. Denne her der er nummer 3 i år, så det sier jeg kanskje litt.
Og så tok jeg også denne her, for den har jeg lyst til å teste, fra LA Burkett. Har du testet denne? Fra iCooking? Wow, altså den er helt syke. Antipack. Var det lukt? Hmm? Var det lukt? Nei, det er lipgloss. Uten farge. Så, yes. I'm just saying how I feel, man. I ain't one of the Cosby's, I ain't go to heel, man. I guess the money should have changed them. I guess I should have forget where I came from. På vintershopping i Paris. Jeg har funnet den. Og så synes jeg denne her så fin ut. Og så Shirtsight. Levi's jeans. Her er den ene buksen på. Var det godt? Mm. Vi er på Wild in the Moon, folkens. Jeg har vegan sandwich et eller annet. Hun har lentil soup bowl ting. Vatten, smoothie, kaffe. Så denne her er... Jeg kan snu meg selv. Den er faktisk blitt 100% vegansk. Det var ikke før. Så det er jo kommet opp for meg i hvert fall. Så, nå er vi sultne. Action! Kommer det? Velkommen til hotellet. Jeg har på meg push. Det har hun også. Vi har egentlig gått og gått og gått og gått. Og gått litt til. Så nå er vi drita leie i Paris. Nå er det bare sånt, bye-bye Paris! Neida. Men vi har bestilt room service. Ta-da, ta-da, det samme som vi hadde i går! ja, så det skal vi skal ete, og så skal vi redigere bilder. Og så er vi 80 og 85 år her, så vi skal legge oss etterpå. Ute liv i Paris! Ja. Jeg hadde faktisk en party-moment at med pyramiden. Det er bare sånn, unt. Med ens stod på sparkesykkel. Nei, sparkesykkel. Rulleskjøter. Så, ja. Men, bla. Vi snakkes i morgen! Ha det! Og hei! I morgen! God morgen, dag 3 i Paris. Nei, det blir dag 3. Mandag, tirsdag, onsdag! Faen, altså, Henriette! Neida. Men vi skulle i hvert fall på museum i dag, for vi tenkte det var en smart idé siden det har regnet litt. Men det var det altså ikke. Den køen her, den går hele veien der, så går den sånn. Og så inn da. Så, ja. Det var tipptopp. Tommel opp. Jeg ville se jævla Mona Lisa, men det kan jeg bare glemme seriøse. Ja, ja. Det går Paris ikke å stikke av, hverken Mona Lisa eller Paris. Men. Si den kun der. Fy fader. Let up the suicide doors. This is my life, homie. You decide yours. I know that Jesus died for us. But I couldn't tell you who the side was. So I parallel double park that motherfucker sideways. You can't tell me nothing. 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 Vi har spist lunsj. Jeg har glemt dere helt ut, og det beklager jeg. Men nå er vi med The Cathedral. Og Henriette er in action. Så det gjør vi nå. Og ellers... Så kan jeg tipse om den Pink Mama, den var helt sinnssykt bra. Nå blir jeg kløs, og nå må jeg ta.
dere, folkens. Vi er på vei hjem, faktisk, av alle ting. Jeg er oppdatert. Jeg avslutta ikke vloggen i går i det hele tatt. Den gikk i, ass. Men nå er vi i en Uber, faktisk. Selv om togstasjonen rettet med, men vi fant ut at vi har brukt såpass lite penger at vi... At det er lov å splurge. Ja, så vi unner oss det. Og så var det litt stress med sånn tog på fransk. Yes. Så, men vi har i hvert fall bodd her, sier dere da, hotellet. Så ganske fint. Jeg synes det er fint rundt. Hva hvis du skulle gitt ternekast? Hotellet. 1-5, liksom? Nei, ternekast. 1-6. Fy faen. Det er ganske tidlig på morgenen. 5,5. Ja. Og din anmeldelse? I loved it. Mm-hmm. Det som var digg var at det var hard seng. Eller sånn semi-hard. Mm-hmm. Det synes jeg var deilig. Det eneste som gjorde at det ikke ble sex var at det var obviously mye trafikk, men det er det jo i Paris uansett. Ja. Men det gjorde ingenting å sove med lukket vindu uansett, egentlig. Så. Nei. Og man hadde jo faktisk sinnssykt fine balkong med kjempefin utsikt. Vi kunne se katedralen. Frontale. God frokost. Veldig god service. Stort rom. Ja. Litt kleint å dusje uten dør, men... ja, altså du må egentlig bo... Men det rommet vi hadde da, når jeg bodde på det samme hotellet med Mette, og da hadde vi dør foran badet, men det er liksom sånn litt kleint av og til hvis du bor med noen da, for eksempel første gang. Så er det ikke akkurat sånn at du vil blotte deg første dagen. Men ellers, tipptopp. Så jeg synes hotellet ligger kjempekjekt. Anno, fordi du har liksom sånne dagligvarerbutikker rundt. Gå, metroen er rett forbi døra, så om du på en måte ikke liker å gå, så har du det alternativet med en gang. Ja. Vil du si ha det, Paris? Ha det. Nei, bare ha det. Yeah.